skal gjøre det en gang til tilbake. Fryser så veldig på føttene. Hun greier ikke oppe. Bra. Jeg synes jeg er litt flink da. Og ser ut som armen din er sånn. Ja. Prøv å gjøre sånn hvis man ikke ser armen. Den er bra. Den er bra. Genseren. Den genseren. Og den genseren. Oi. Oi, det er noe som ringer eller melding. Oi.